Jeg hører at enkelte mener at budsjettet grått. La oss kanskje glede oss over at det fortsatt en blå himmel over norsk økonomi. For budsjettet for 2012 den viser at Norge fortsatt har en solid økonomi som skaper handlefrihet, og en lav arbeidsledighet som skaper trygghet. Det en ganske sterk kontrast til den gjeldskrisen som truer både vekst og arbeidsplasser i resten av Europa og USA. Samtidig så skal vi heller ikke glemme at det flere europeiske land, deriblant Sverige, som klarer seg godt og som har vist en imponerende evne til å jobbe seg ut av krisen. Selv om mye går bra i Norge, så vil vi selvsagt merke konsekvensene av lavere vekst og urolige tider i Europa. Vår oppgave blir å ta tak i de utfordringene vi kan gjøre noe med. Jeg tror at finansministeren har rett når han sier at den norske skuta på vei inn i urolig farvann. Men skal man dømme etter budsjettet, så kan man litt spissformulert si at regjeringen fortsatt ligger på dekk og soler seg. For dette budsjettet, det viser at konkurranseevnen til norske bedrifter, den blir ytterligere svekket i 2012. Budsjettet viser at produktivitetsveksten i Norge, i våre bedrifter, lavere enn hos våre handelspartnere. Og mange av våre eksportbedrifter og arbeidsplasser, de betaler nå en høy pris for rødgrønn politikk. I møte med fallende marked i Europa og USA må norske bedrifter dra med seg ekstra tung ryggsekk med særnorsk høyt kostnadsnivå og særnorske skatter. Mange bedrifter har allerede varslet permisjoner og oppsigelser. Regjeringen reddes i 2012 av høye oljeinntekter. Uten styrket konkurransekraft vil Norge bli enda mer avhengig av oljeinntekter i årene som kommer. Derfor så det behov for å legge om politikken. Vi må skape trygghet gjennom kunnskap og konkurransekraft. Det kan være riktig å si nei til mere, men da må man samtidig si ja til noe bedre. Å holde igjen på offentlige utgifter nødvendig for å unngå sterkere krone, høyere rente og ytterligere tap av konkurranseevne. Men et stramt budsjett, det må bare være en del av svaret. For man må samtidig sørge for tydelige prioriteringer av det som kan skape vekst fremover, nemlig innovasjon, kunnskap, infrastruktur og bedre rammebetingelser for norske bedrifter. Et strammere budsjett, det krever at vi viser vilje og evne til å åpne for nye løsninger. Det bra at man øker bevilgningene noe til infrastruktur. Men i den situasjonen vi nå så burde det vært mere. Og samtidig burde man åpnet for nye løsninger, for eksempel gjennom offentlig-privat samarbeid. Samtidig så burde man også åpne for flere private løsninger innenfor velferdsområdet, slippe alle gode krefter til, både private og ideelle, for å møte en del av de store oppgavene som vi står overfor. Noe av det som har overrasket Høyre mest i dette budsjettet, at man ikke sørger for en langsiktig og god prioritering av forskning. I dette budsjettet så legger man både ned forskningsfondet, og man fjerner denne gaveforsterkningsordningen, som innebærer at staten stiller opp for forskningen når private stiller opp for forskningen. Høyre ønsker å videreføre et forskningsfond som kan bidra til høye, stabile og gode prioriteringer av forskning fremover, slik at vi får mer å leve av. På slutten av finanstalen så var finansministeren inne om utfordringene for ungdom i å etablere seg på boligmarkedet. Når man konstaterer at det problematisk for ungdom å komme inn på boligmarkedet, og vi ser at Finanstilsynet har stilt økte krav til egenkapital for å få lån, da bør vi som politikere svare på den utfordringen. Både ved å legge til rette for økt boligbygging, men også ved å bedre ordninger med boligsparing for ungdom. Det hadde vært å gi en håndstrekning til ungdom som sliter på boligmarkedet.
Stimulere ungdom til å spare, gi dem skattefradrag, slik at det blir lettere å skaffe seg den første boligen. Statsråd Johnsen. Ærede president, først bare en oppfølging av det forrige ordvekslingen, altså i forhold til representanten Svendsen. Det slik at de totale inntekter i kommunesektoren øker med 5 milliarder kroner. I tillegg overføres det 5,6 milliarder fra sykehusene til kommunesektoren i forbindelse med samhandlingsreformen. Så det da på en måte det bildet som viktig å ha med seg. Så jeg lytter med interesse til representanten Sanner, og jeg enig i at vi har en felles utfordring når det gjelder kostnadsnivå. Derfor det statsbudsjettet vi legger fram i dag et svar på dette kostnadsnivået, fordi at vi holder kursen, vi har en ansvarlig økonomisk politikk, vi holder orden i eget hus. I tillegg så har vi også et ansvar å legge til rette for at vi får gjennomført et godt inntektsoppgjør til våren. Det betyr at faglige rettigheter, det som skjer i arbeidslivet, viktig, og jeg håper at vi da kan være enige om viktige innretninger i forhold til hvordan folk skal ha det i arbeidslivet. Så det en interessant observasjon, og det jo at de nordiske landene, Sverige, Finland, Danmark, de har klart seg relativt sett bedre enn mange andre land gjennom den økonomiske krisen. Og det som kjennetegner de nordiske landene et relativt sett høyt skattenivå. Sverige har et høyere skattenivå hvis du ser på i forhold til BNP enn det Norge har. Men det at vi har sterke velferdsstater, det at vi har et sterkt sosialt sikkerhetsnett, et viktig signal der ut til at dette et land som også skal ta vare på arbeidskraften. Det et viktig konkurransefortrinn. Vi holder att i utgiften. Hvis du ser på utgiftsveksten i budsjettet for 2012, så den reelle utgiftsveksten 2,1%, og det betydelig under utgiftsveksten i inneværende års budsjett. Ja, president, vi legger til rette for konkurranseutsatt næringsliv gjennom dette budsjettet. Det skal vi også fortsatt gjøre. Ja, president, vi enige om at den nordiske modellen har vist seg robust gjennom krisen, og det riktig at det mange land, særlig borgerlig styrte land i Nord-Europa, som har klart seg godt og har klart å jobbe seg ut av krisen. Men president, svekket konkurranseevne, det ikke noe som har oppstått i år. Hvert eneste år under rødgrønt styre så har konkurranseevnen blitt svekket. Den holdt seg under vår regjeringstid. Den svekket år for år etter at den rødgrønne regjeringen overtok. Ser vi på produktivitetsveksten, så var den høyere i Norge enn hos mange av våre handelspartnere i vår regjeringstid. I dag så ligger produktivitetsveksten lavere enn hos våre handelspartnere. Og dette viktig. Fordi at det handler om trygghet for jobbene fremover. Det handler om hvordan vi skal skape vekst slik at vi får mer velferd i årene som kommer. Det holder ikke, president, å bare si at vi skal ha stramt budsjett. For det bare en del av svaret. Man må også vise vilje til å skape optimisme, skape fremtidsro, foreta investeringer som gjør at vi legger et grunnlag for fremtidig vekst. Og det handler om å satse på lærerne gjennom mer etterutdanning. Det handler om å satse på forskning. Det handler om å satse på infrastruktur, og det dreier seg om å legge bedre rammebetingelser for bedriftene. Men når vi gjør dette, så må man selvsagt også være villig til å ta noen upopulære grep. Man må være villig til å bygge ned det overadministrerte Norge, sørge for at vi har mindre administrasjon og få mer penger til viktige investeringer. Vi må sørge for å redusere de statlige overføringene til en rekke næringer, og heller legge til rette for bedre rammebetingelser for bedriftene. Det mulig, president, å sørge for at vi både har strammet i budsjettet, og at vi legger et grunnlag for fremtidig vekst. President, trygghet og velferd fremover, det skaper vi gjennom å satse på kunnskap og konkurransekraft.